Velkommen til Cravings. I dag er Hakim gjest, og vi skal lage sushi. Jeg tenkte vi skulle starte med det mest praktiske når man lager sushi, og det er å kutte opp de forskjellige råvarene. Så vi skal begynne litt med det. Ja. Viktigste her er at du ser laksen her har masse striper som går den veien. Ja. De må man kutte imot. Og så tar du liksom i ett drag sånn. Åja. Så har du en skive. Ok. Den blir ganske lekkere. Ja, ja. Enkelt og greit. Nei, dette er rock. Oi, oi, oi. Se som en sushi-kokk. Ja. Det er dritfett. De vet ikke, de vet ikke. De kalte meg chef, Kim. You know. Aha. Det morsomme da. Wow. Sushi betyr det egentlig... Den russen ser fantastisk ut. Den er veldig god. Mm. Og det som gjør sushi-ris til sushi-ris, er at det blandes med eddik. Sushi betyr egentlig sur ris. Det de sier da, at en perfekt nigiri-bit skal være mellom 14 og 15 gram. Du fikk jo 14,5 med en gang, du. Hvordan er det mulig? Ja, og så tar man litt av dette vannet på hendene, så det er litt fuktig. Ah, og så klemmer man den. Sånn. Ok. Altså, sakte, litt sånn, du skal ikke klemme den hardt. Må føle den. Ja, litt rann, ja. Og så tar du tommelen ned sånn, og klemmer inn sånn, oi, legger en finger over, oi, og snur den. Og da har du liksom utgangspunktet. Oi. Og så hvis man da finner en av disse tynne skivene, sånn som den, så legges det bare egentlig over. Ah! Så klemmes du den sånn. What? Og der har man egentlig da første biten. Dette blir bra. Og så tar jeg den sånn her. Ja, riktig. Legger den i venstre hånd, eller høyre, hva du liker best. Ja, sånn. Og så liksom litt sånn forsiktig klemmer den til en ball, og så klemmer du litt sånn at den blir avlang. Ok, nå skjønte jeg. Ja, og så snur du den rundt. Og da har den liksom... Og det kule her da, er oi, at den... Oi, sånn ja! Den blir jo helt konge, og så tar du den, oi, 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 og legger rundt, og så presser du den liksom litt sånn forsiktig med fingrene, så den former seg. En masterpiece, altså! They don't know me, they don't know me. I'm a Hakim the dream, you know. Wow! Altså, jeg tenker, dette er jo et hjemmekjøkken, ikke noe TV. Vil du smake en bit med en gang, eller? Ja, ja. Det er oi, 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 oi! Det ser jo veldig bra ut dette her da. Mm, det er digg. Sånn litt, lite matkurs hvor man også kan få lov til å spise mat. Jeg synes det er hyggelig. Ja. Ja, man må ikke alltid spise mot slutten. Nå skal vi lage en av mine personlige favoritter, og det er wonton. Altså det, wonton, dumplings, gyoza. Dette er det samme. Ok, ok. Det asiatiske svaret på ravioli. Ok. Det er fylte pastaplater. Så man tar litt rande i den sånn. Mm. Litt vann på fingeren. Det fungerer som lim. Og dette kan brettes på utrolig mange måter. Mange måter, ok. Min favoritt er egentlig bare å legge den opp sånn, som et lite... Oi. Altså, som en trekant, da. Og så tar man og krøller den sammen. Oi. Og da får du en perfekt dumpling. Eller en wonton. Kan man spise det sånn? Nei, nå må vi skal, dampe det. Åja! Du kan enten... dampe, koke, fritere. Ok. Dette går bra, Hakim. Ratatouille. Oppi her er wontonene, de driver og koker. Nå, sjekk her. Disse her er allerede klare. Og så tar dem opp i en skål. Wonton kan brukes i utrolig mange typer, sammen med chilisauser, i supper. Du kan fritere de, jeg tenkte vi skulle fritere et par etterpå. Gjerne. Men min favoritt da, er med chilisaus. Hva har du laget for noe her, Hakim? Wonton. I chilisaus. Og nå skal vi jo avansere litt opp til da maki. Åh, det hører jeg. Ok, da skal jeg vise deg kjapt her. Ja. En ru og en glatt side. Yes. Den glatte skal vi ha ut. Ut, ok. Vi bruker en bambusmatte. Yes. Legger den på. Så skal vi fordele ris over her. En grunn til at jeg ikke jobber som sushi-kokk, men... men man får det til slutt, så bregger. Man skal... Det som er liksom vanskelig da, det skal ikke være noe helt øverst eller nederst. Okay. For der skal liksom dette lime sammen da. Ja. Legger på den, så kan man jo ha litt, for eksempel noe som er veldig godt. Chili mayo. Litt avokado. Mm. Så tar man da den rullen. Ja. Legger den litt lenger bakover her.
prøver å holde igjen fyller litt, så skal han liksom over den andre. Vi ser hvordan den blir seende ut. Ja, oi. Dette var ikke gærent. Oi, oi, oi. Der har man jo en maki. Come on. Wow. I'm making sushi, I'm making sushi, I'm making sushi. Her har du noen tynne, pene skiver. Så tar jeg bort agurken, jeg. Ja, ja. Agurk smaker ingenting. Jeg synes det er helt sykt. Litt mer fremover. Sånn. Nå så har du jo da... Voilà! Da skal jeg prøve meg på den urimaki. Den urimaki? Okay. Altså, den er jo bare motsatt vei. Sesam. Oi. Håper at denne har liksom vært klistret nok, så snur man hele. Ah, og så putter man på. Ja, stramme litt. Dra innover, altså man tetter egentlig den rullen litt. Oi! Så en makerull. Hva? Risen utenpå. Det ble jo ganske kult. Ja, det blir kult. Jeg fyller opp tallerkenen din, så kan du smake på det underveis. Ja, skal vi fritere litt? Ja, det er deilig. Jeg har kjøpt noen skamper. Her kan man jo putte laks i. Ja. Skal vi, jeg tror jeg tenker bare vi tar det med bort til frityren her, ja. Ok, ok. Ja, ja. Oppe i frityren her er det 170 grader. Så slenger man det opp. Ok. Hakim. Yes. Tar en sånn. Urimaki, den som er fylt over hele. Urimaki. Ok. Så skal jeg gå og passe på at disse har det bra. Det har de. Så skal du da få... Ok. Tempura. Fritert. Her kjører vi to, ass. Wow. En med halen hver vei. Her kjører vi dobbelt, ass. Sånn. Er det egentlig bare å åpne og se hvordan dette har gått? Hæ? Amazing. You know me. Ta smakeprøve, da. Jeg gjorde det her. Og her kommer det noen friterte wonton. Det er også ganske så digg. Åh, varmt da. Det er godt. Mm, varmt. Ha. Der er det en liten bit. Vet du hva? Jeg synes det var så kult at du kom på kjøkken i dag, Hakim. Vi har fått laget masse forskjellige. Ja, ja, wow. Vi har fått lekt oss litt. Ja, kos meg, ass. Ja. Tusen takk for at jeg kunne komme. Egentlig så er det vel bare å takke for oss. Yes. Takk for at du så på, og så... Hvis du ikke følger Hakim da, så må du gjøre det på Insta, Snapchat, overalt.